skal vi ha et litt lettere drev. Til tidkjøringen i hvert fall, så få litt mer fart ut av svingene. Har du erfaring med banen her forfølgelig? Hva? Har du kjøpt deg kjøtt her før? Nei, vi har aldri vært her, så alt er nytt, så vi blir litt sånn på forskningsstadiet alt. Så. Spesielt for deg, det er litt uvanlig layout også på banen for oss. Og vi er vant til trangere baner med ikke så lange, raske strekker. I starten så krasjet jeg. Vi skulle kjøre forbi igjen, og så gikk det ikke så veldig bra. Så jeg havnet ganske langt bak i feltet. Men jeg klarte å kjøre meg litt oppover, og så tappte jeg bare en plass på hele greia. Så jeg startet på 20. i stedet for 19. til andre innledende. Jeg lå på 17. og så fikk jeg en veldig dårlig start, men jeg klarte å kjøre mot til 14. da. Så det går egentlig veldig bra. Nei, det går egentlig veldig bra. Vi begynte med å være raskest på trening. Det er ikke trening vi skal vinne, men så testkjøringen, da skjedde noe med, jeg tror det ble litt varmere, i hvert fall været endret seg. Så karten gikk veldig mager. Så vi er ned til 8. der, av 40. Så nå får vi gi mer bensin og se, så får vi bare klemme vei. Så det er egentlig bare gutten som må jobbe mer. Det er ikke mekanikerfeil, for det gjør jo ikke vi. Nei, så da får vi prøve noe på første gang og se. Det går veldig bra. Det er vel raskest i Kadetti, så var de på topp i Mini, men da ble det noe skruing. Det er ikke all skruing som går i rett retning alltid. Av og til så svarer det seg å skru mindre. Veldig greit. Jeg har ligget i tet cirka hele dagen. Jeg har vært litt nede på andre plass enn jeg hit. Og så har jeg egentlig bare ligget først gjennom hele dagen. Det kunne ikke blitt noe særlig bedre. Nå har vi fått sol her på Vestlandet. Alt har gått kjempefint. Ikke noe store uheld. Og generelt veldig mye bra racing i dag. Så det er lovet bra som første løp av fire. Hva kan vi forvente oss resten av uken? Det er jo helt klart det strammer seg til da. Nå har vi på en måte satt grunnlaget for hvem som skal være med å kjempe her, og likedan grillsesongen i sommercupen har startet også, så vi håper vi fortsetter med det utover.